først. Vi skal i den der store greia som kan gå rundt. Vi må kjappe oss opp, så vi kommer den runden. Oi, vi kan se over hele Legoland. Det er Atlantis. Vi har tatt litt berg- og dalbaner. Og så har vi tatt karusell. Vi tok den største berg- og dalbanen i Legoland. Ex-polar. Og så tok vi en sånn der firehjuling berg- og dalbanen. Se på den, Rory.